Velkommen alle sammen, og tusen takk for at dere har blitt jobber om den dagen. Og jeg takker på vegne av støttegruppen for mødrene I Lale Park. Vi har en park I Teheran, hvor mødrene til de som politiske fanger som blir henrettet, de samler seg hver lørdag, og så setter de, og så gjør de sine modige tårer, mens de ikke tør å gå ut og demonstrere mot regimet I Teheran. Her I Trondheim, har vi stiftet flere dager, vi kommer til å markere grunn av støttet Lale Park. Mødrene for de som I Lale Park I Teheran, vi kommer til å støtte dem med å arrangere hver lørdag en time på vegne av dem da. I Lale Park I Teheran samles hver lørdag en liten gruppe kvinner til stillemarkering, noen ganger på fem og noen ganger opp til flere hundre, også til flere hundre. Dette startet for 5 år siden av mødrene til unge mennesker som ble henrettet etter studentsdemonstrasjonen. Senere andre sluttet seg til mødrene til unge mennesker som henrettet under prestestyret I Iran. Over hele verden ble stiftet støttegruppe for mødrene I Lale Park. Vi en støttegruppe I Trondheim. Og vi har både Facebook og telefon som står der, dem som vil være med aktiv, og så kommer det kring og melde seg til oss da. Tusen takk. Nei, takk. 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 Takk.